Tusen takk. Det er jo sånn at orkaner og sterke stormer, de blir ofte oppkalt etter kvinner. Det er sikkert fordi at når de kommer, så er de ville, våte og mystiske. Og når de går, har de tatt med seg både hus og bil. Men å være gift, det er jo på en måte litt som å gå på restaurant, sant? Du angrer med en gang du ser hva de andre har fått. Vi skal synge en sang med et tema som de franske presidentene vet en god del om. Luften var så søt og lur. Hun tok en tidlig kveld. Jeg skulle bare gå en tur. Vi kunne sett en annen vei. Vi kunne tatt til hvert vårt hold. Når stien delte seg. Vi kunne latt en port slå i. Vi kunne tenkt. Dagen er mørk.